Da har vi endelig kåret årets første Norgesmester. Det ble deg, Øystein Stae. Gratulerer! Tusen takk. Hvordan føles dette? Norgesmester I PLO? Ja, det føles, veldig bra. Det ekstremt deilig. Så kjempefornøyd. Er det en sånn bør som kommer av skulderen? Du har jo vært skipper på bordet her nesten hele veien igjennom, eller fra start. Ja, jeg hadde en stor strek inntil dagen I dag, og så gikk det egentlig den gående. Og på finalebordet så var jeg vel nummer to fra begynnelsen, og så tok jeg vel den når vi var 5-6 igjen, og så... Ja, det var liksom en og to I skips hele finalebordet. Ja. Så måtte vel bli en av oss. Det måtte bli en av dere. Jeg kan hilse deg fra din gode venn Anders Flem Hagen, mm-hmm. nummer 5 I dag. Ja. Han heia på deg, han ville at du skulle vinne I dag. Flem Hagen en fin fyr og en god plassering på han også. Så... Ja, han var veldig skuffa. Ja, det skjønner jeg. Sånn ærlig, Hvor mange NM må man gjennom før man endelig får en sånn fin patch på brystet og et par tøfler og... Ja, for min del så det vel vært noen NM for mye dessverre. Men nå har jeg hatt tre finalebord på rad I denne øvelsen her da, PLO. Så det var på tide å få seieren. Hva det som hemmeligheten bak å bli en så god PLO-spiller som deg? Nei, det Men bare ta litt rundt og mange timer og... Nei, du må jo vite når du skal være aggressiv og vite når du skal ha popkontroll. Så må man rønne bra, selvfølgelig. Ha litt flyt. Ja. For lite når du taper. Det er en god egenskap. Det har vi plukket opp I løpet av de siste dagene. Veldig bra pokertips. Det fra Norgesmesteren selv her. Ja, det kunne ikke det faktisk bedre. Men hva skjer nå? 40 000 euro rikere. Mm. Det rett ut på byen, eller det rett inn på cash? Eller skal du slappe av og bare kjenne på Norgesmesterfølelsen, og så gå rett på main I morgen? Ja, det blir nok noe mest av den siste. Det blir main I morgen, og en rolig kveld, kanskje feire med et par øl, men ikke noe mer enn det, tror jeg. 100% alkohol, alkoholfri øl I barn her også. Kanskje vi går for det. Men main? Langt I main, selvfølgelig. Ja, nå må man bare fortsette, ikke sant? Nå må man bare kjøre på videre. Det vanskelig å omstille seg fra Omaha til... Texas Hold'em dagen etterpå, eller skal det være greit? Nei, det ikke noe vanskelig. Men det spørs også om det omstiller seg fra seier da, til å liksom, sette seg ned fra starten I morgen, men det går nok greit. Mm. Ja. Du, Øystein, det har vært en glede å få lov til å følge dere på bordet I dag. Jeg føler at jeg har lært en del Oma I dag, faktisk, så tusen takk for det. Gratulerer igjen med seieren, og så tar vi et nytt intervju på lørdag, da, eller? Det kan vi gjøre. Sier vi det sånn? Gratulerer nok en gang. Takk skal du ha. Norgesmesteren I Pot Limit Omaha, Øystein Stae, 2024. Vi har en Norgesmester. I morgen får vi nye Norgesmestere. Vi skal blant annet ha Fixed Limit siste dag. Vi skal ha semifinaler I Heads Up. Og om lykken står å spi, så skal vi avgjøre hvilke tre som får de forskjellige trinnene på pallen I 8 Game. Så I morgen blir en strålende spennende pokerdag fra Bratislava. Nok en gang, så tune inn på direktesport.no.